lørdagskvelden blir liksom ikke den samme uten Jonathan Ross når han fyller den oransje sofaen med kjendiser. Han har en tendens til å få dem til å si og gjøre de utroligste ting, og nå straks får han blant annet besøk av den spinnville Keith Lemon og Joanna Lumley. Programmet presenteres av Folkeautomaten. Folkeautomaten for heldige nordmenn. Og Maggi Juicy Chicken, proven Sally. You and Maggi, made together. Ingen liker å være forkjølet og tett i nesen. Du vil åpne den raskt med nesespray. Og du vil unngå at nesen skal føles sår og tørr. Prøv nyheten Dexyl nesespray. Den åpner tett nese raskt ved forkjølelse og motvirker sårhet og tørrhet i nesen. Dexyl er et legemiddel som fås reseptfritt på apoteket til både voksne og barn. Jeg skulle gjerne spist mer fisk, men jeg tror jeg synes det er litt vanskelig. Nei, det trenger det ikke å være. Dette er ovnsbakt laks med masse smak. Jeg krydrer den med litt sojasaus, olivenolje, salt og pepper. Det magiske er å ha på revet sitronskall og selvfølgelig safta fra sitronen. Så bakker jeg den i 10 minutter på 180 grader. Jeg kutter vårløk, eple, avokado. Så lager jeg bare en superrask dressing av olivenolje, sitron og salt. Da er laksen ferdig, og kan bare legges opp sammen med den friske salaten. Så enkelt kan det gjøres. Det ser jo kjempegodt ut! Nå har vi samlet 7 enkle retter du garantert får til på godfisk.no. Maria.com for alle nye kunder eller 100 free spins ved første innskudd. Velkommen til Maria.com på nett, brett og mobil. Vil du utydeliggjøre aldringstegn på rekordtid? Nye Garnier Optical Blur 5 Seconds, vår første forskjønnende primer med lyspredere. Påfør den etter fuktighetskremen din og se forskjellen umiddelbart. Den utydelige rynker, blank hud, porer og små ujevnheter i hudtonen. En hud som ser yngre ut umiddelbart. Nye Garnier Optical Blur 5 Seconds. Garnier. Watch the kitten. Holy shit! Trevor's gonna start going. Keep going. That's not funny. That really hurt. Billy Moro fra DJs. Jeg vil ikke si at det var katastrofe tidligere, men det fantes jo definitivt problemer. Det var Espen som fikk ideen. Det var da jeg fikk en lysidé. Men jeg må jo si at stemningen har blitt betydelig bedre. Ja. Alt har jo kanskje ikke blitt mer praktisk, men det har jo definitivt blitt et mer dynamisk arbeidsklima. Rengjøringspersonalet er kanskje ikke 100% happy da. Fort gjort å bruke litt mer penger enn man har. Kreditkortgjelder ble for meg en evig runddans. Og derfor så satt jeg en strek. Lån opp til 350 000 hos Oppfinans og bli kvitt dyr kreditkortgjeld. Se oppfinans.no. Who says you need a steady hand to be an artist? Our limitations can force us to be creative. At frukt og grønnsaker er viktig for folk. Det er det for oss i Kiwi også. Derfor har vi kvalitetsgaranti på frukt og grønt. Kjøper du en vare du ikke er fornøyd med, får du penger tilbake. Og en ny vare gratis.
Hva får deg til å gå med selvsikre skritt? Det begynner med huden din. Venus Olay eksfolierer skånsomt med 5 blad pluss Olay fuktapplikatorer hjelper til å fornye guddommelig hud fra Venus Olay. Kaman.com gir nå alle nye kunder Norges feteste bonus. Sett inn 100 kroner og få hele 500 kroner å spille for. Prøv Kaman.com på din mobil eller PC nå. I can feel love. Vengeance. Motor oil all swirling together. For Speed på kino fra 14. mars i 2D og 3D. Flaks for livet. Vinn 20 000 skattefrie kroner hver måned i 20 år. Kanskje du leter etter noe helt spesielt? Kanskje du ikke vet hvor du vil? Kanskje du vil bo på et 5-stjerners hotell? Kanskje du bare vil ha en billig seng? Kanskje du helst vil fly direkte? Kanskje du vil ha mer penger til shopping? Momondo viser deg veien til billigste, raskeste eller beste fly og hotell. Start din reise nå på Momondo. Stay curious. Hvis du en ekte fan, følger du din lidenskap, uansett hvor den Og som en smart fan, griper du din tablet, og lidenskapen kommer til deg. Med Viaplay kan du se alle kampene fra Champions League, pluss mange andre eksklusive sportsøyeblikk. Hvor du live. Se utvalget nå på viaplay.no. Viaplay. TV, sport og film. Online. Det ikke våpenet. Spot the knife rack. Det ikke beviset. What is with this case? Why kill for a person and dump it? Det motivet som avslører morderen. The grieving widow is now a millionaire. I think I found the connection between Eric Chase and Barry Ketchum. No. Motiv. Fredag 21.30 på TV6. Nå kommer den hysterisk festlige Keith Lemon på besøk til Jonathan Ross. I tillegg kommer Olly Murs og Joanna Lumley, som du kanskje kjenner fra Absolutely Fabulous. Programmet blir presentert